skinkeslipere og froskemannsutstyr. Og så en liten kran. En liten kran? Tror jeg det er en 70 meter. God morgen, jeg er på båt med kunstner Morten Landmark. Selvfølgelig er vi på en ny båt. Hvor skal jeg begynne? Morten har gjort masse spennende oppdrag. Sjekk gjerne ut videoene som allerede ligger på YouTube, hvor vi dro til Grenaa i Danmark og skjært ut plater av pensjonerte skip. Og Morten har også fått stilt ut en av disse platene på Grand Hotel under en shippingkonferanse. Bare denne båten, hvordan får han tak i den og prosjektet, som denne gangen handler om en stein som skal løftes opp av... Den ligger vel sånn delvis i havet, jeg skjønner. Ja. Og den skal løftes opp og plasseres på et skjær og skal hete Samnanger-diamanten. Og den er diamantformet. Og det er den vi skal nå hente opp av havet. Jeg tror Morten er litt mer crazy enn det jeg først trodde.